So. Hallo. Hei sammen. Mitt navn er Stakke Hjersten, dagleder i VISP, som arrangerer kritikersamtaler. Velkommen til alle sammen, og takk til Kole som vårt rettskap. Det sånn, Mette, at jeg må opplyse om 0 kroner? Der. Der. Ja. Vi holder på ca. 50 minutter, og så tar vi spørsmål fra salen på slutten. Og noe mer jeg skulle si. Det var helt annet. Vi er støttet av Kulturrådet, Fritt Ord og Bergen kommune. Altså kritikersamtalen. Vær så god. Ja, hei. Velkommen til kritikersamtale om årets årsutstilling her på Bodø. Mitt navn er Kirsti van Ojei. Jeg er dagleder på Kraft. Og med meg i penalen har jeg de vakre pennene. Kjetil Rød, redaktør for Bladet Billedkunst og kritiker i Vårt Land. Også aktuell med boken Kunsten og livet, en bruksanvisning, som nylig kom ut. Ja, nylig, nylig, ja. Ja, ganske nylig. Ja. Så har vi Grete Melby, medieviter og lektor på videregående skole. Også skrevet for Billedkunst, Kunstkritikk og BT. Og så er det Line Ulekleiv, som er skribent og kritiker i Klassekampen. Og underviser også på Kunsthøgskolen i Oslo på kunst og håndverk. Og da med tekst. Ja. Årsutstillingen til norske kunsthåndverkere, den har vært arrangert i Norge siden 1975, og er den største mønstringen for norsk samtidskunsthåndverk. Og den oppstod i kjølevannet av kunstneraksjon 74, og det gjorde jo for så vidt også norske kunsthåndverkere, eller i forkant. Kunstneraksjonen var en kunstnerpolitisk tvist som sikret det norske kunstfeltet en bedre økonomi gjennom å etablere statlige støtteordninger, som vi fremdeles nyter veldig godt av som kunstner. Årsutstillingen, det er jo en juryert utstilling med åpen innsendelse, anonym innsendelse med to jureringer. Det vil si at første jurering så ser man verkene på bilder, og andre jurering så ser man de i livet. Noe som er viktig. I år så var det rekordstor, sier man det, innsendelse. Det var hele 459 søkere, som til sammen søkte med 1200 verk. Jeg tror det er det maks 3 verk man kan søke med? Ja. Av de 459 så var det 57 verk, eller 42 kunstnere eller kunstnergrupper som passerte med til sammen 57 verk. Så det vi skal snakke om her i dag er jo da en utstilling som består av 57 verk. Så det sier seg selv at vi kan ikke snakke om absolutt alle, men vi vil gå inn på noe. Det står jo i både på NK sine sider og her i juryens tekst, de sier noe av det samme, og det er målet til årsutstillingen. Og på den ene siden så er det å ta pulsen på dagens materialbaserte kunst, og på den andre siden, som også er den samme siden, å vise noe av styrken og spennet i norsk kunsthåndverk her og nå. Så da tror jeg vi bare hiver oss rundt. Jeg tenker at vi kan starte med årets vinner av kunsthåndverkprisen fra Billedende kunstnernes hjelpefond. Det er Maria Almas Fransen og Ruthol Mjanger med verket Hold pust. Og for de som har katalogen, så er de på side 42. Jeg kommer til å referere til sider også, sånn at panelet skal vite hvor jeg er. Ja.
Jeg vet ikke om vi bare begynner med deg, Kjetil, om du vil si litt om det verket? Ja, nei, jeg kan godt det. Jeg må innrømme at jeg ble liksom forundret over akkurat det verket som vant. Rett og slett fordi glasskunst, det å lage ting i glass, i veldig, veldig, veldig lang tid har blitt laget på akkurat den måten. Og helt siden man begynte med dette her for jeg vet ikke hvor mange år siden, 1000, 2000, 3000 år siden, så har man på en måte, hva skal man si, materialisert sin pust da, i glass og lage forskjellige ting. Så det er jo ikke akkurat noe nytt som skjer her. Kunstneren påpeker jo noe som er selve grunnlaget for å lage glass. Så jeg synes vel, jeg skal være helt ærlig, at det er litt for enkelt, og egentlig litt banalt. Og så er det også det her med det man kaller for deltagelseskunst, da, på fint participatory art. Og det at man på en måte deltar i kunsten, da, ved å løfte kunsten, den synes jeg også er litt sånn, er litt tynn. Det er på en måte ikke noe sånn engasjerer, ikke akkurat publikum, men også mulig å be dem å løfte på kunstverket, da. Så jeg kjøper ikke helt den, men generelt så synes jeg kanskje at det på langt med var det beste verket, sånn som jeg ser det, da. Vil du, Line, følge opp? Ja, for det første så vil jeg jo si at jeg synes det var litt interessant å se at det er såpass mange glassarbeider som er med på utstillingen. Også fordi man ikke har en utdannelse innen en kunstinstitusjon i Norge som har glass på menyen. Men jeg synes også at jeg er litt enig i det Kjetil sier. Jeg synes utgangspunktet har en letthet og også en poetisk side ved seg. Et aspekt som i teorien er veldig fint, at det er noe som det er forgjengelig ved det tynne glasset som også kan gå i stykker. Som jeg på en måte har litt sansen for, men jeg synes kanskje at presentasjonen blir litt vel instruktiv, litt sånn klippt ut i papp, at man skal delta gjennom noen instrukser som er skrevet inn på visningsbordet, som jeg kanskje synes gjør det litt mer endimensionalt enn hva det kanskje fortjener da. At det er noe der som bremses litt opp, som heller kunne vært mer flerdimensjonalt. Ja, for på bordet så står det løfte, holde, puste, eller sånn. Altså det gir i hvert fall en det skal være en indikasjon på at man kan faktisk løfte verkene. Og det tenker jeg det er jo en utfordring i forhold til hva man er vant til på museer, hvor det er liksom alarmer og man har ikke lov til å ta på. Og i tillegg så fremstår det jo som ganske sånn skjøre. Så det er vel et spørsmål om det blir kommunisert tydelig nok i verket og utstillingen, at man faktisk har lov til å løfte dem som publikum. Ja, og også den endringen som antydes også i den teksten som følger med, at man skal er med å forme verket uten at det egentlig skjer. Så jeg synes kanskje det er en overinvestering i den. Det deltakeraspektet. Ja. Som i seg selv er en god idé, men jeg vet ikke helt om det blir helt realisert fullt ut. Kan jeg bare si en liten ting om det? Fordi jeg var litt sånn på siden, men jeg bare tenker at hvordan det ideen om participatory art er på en måte ganske meningsløs, fordi enhver type kunsterfaring er jo på en måte deltakende. Jeg tenker at bare å se noe er på en måte like deltagende som på en måte altså løfte noe, eller kle seg naken og rulle seg kunstner eller hva som helst, altså deltagende er man uansett da, så det er en veldig sånn konstruert figur som blir ofte litt sånn parodisk kunstform og sjanger også. Ja. Men er det ikke litt godt å av og til få lov til å kjenne på materialet? Altså jeg vet ikke, var det noen av dere som faktisk tok tak og løftet opp skulpturen? Dere gjorde det, ikke sant? Ja, jeg gjorde det. Mm. Er du også? Ja, jeg gjorde det, og jeg skjønner, jeg er jo ikke uenig i at det kanskje ikke er det sterkeste verket, og jeg
har akkurat vært på Meteorfestivalen, som teaterfestivalen, og det også tema deltakene, ikke sant? Når du går på teater, og så det, kommer, så plutselig så skal du være med og gjøre noe i forestillingen, ikke sant? Det jo noen som av og til spør sånn, det, må jeg det? Ikke sant? Fordi må jeg si noe, skal jeg, ikke sant? Så det jo en, akkurat det der en ganske, det en diskusjon som overalt, for å si sånn, det der med skal man delta eller ikke, og hvordan, det som jeg kjente nå, at jeg må være litt sånn forsvaret litt da, kanskje det jo i seg selv vennlig på en måte at det en henvendelse i det verket, at man ønsker, har en slags henvendelse til publikum, at man vil noe med publikum. Men jeg jo enig i at det kommer litt i kortet, kan løfte deg, og så kan du tenke over liksom, hvem har pustet dette, og hvem har pustet dette, og sånne ting, men det blir litt, kanskje litt åpenbart. Da, men så tenkte jeg på det, jeg vet at det andre, disse kulene av jord, har jeg jo også veldig lyst til å ta på. Jeg vet at det blitt tatt på av kunstneren over lang tid, men der kan jeg ikke gjøre det. Sant? Ikke der kan jeg. Det jo ikke det, det skal jeg se på, men jeg har, eller kan jeg det? For jeg har jo veldig, det er så blank og runde, og så den der fascinasjonen med at dette her gjort over lang tid, så har jeg jo, da har jeg litt lyst til å delta i å bare hvertfall få lov til å holde i hånden de kulene, men det kan jeg ikke, mens på det pustverket så kan jeg. Ja, det vil invitere denne jordkulene, ja. Og det også som utrolig delikate, og det her litt sånn bobleaktig skinne, ja. Og det nesten litt utrolig en perfeksjon, da, at man tenker at det bearbeider jord, men gjennom en spesiell japansk teknikk, forstår jeg? Jeg bare lurer litt på om vi skal komme tilbake til det jordarbeidet etterpå. Ja, men jeg har litt lyst til å ta tak i det med, når vi, hvis vi i det der med å holde, selv om vi skal holde oss, jeg vet at planen var glass, men bare for å si det, det verket i Ruth Moen også, som den der, at du skal, at her har du gjort noe med hendene nedover, ikke sant? Kan jeg da gå inn og, kan jeg prøve, ikke sant? Det tør jeg jo ikke. Så det jo noe med at... Ja, men jeg tenker også spørsmålet må jo også være om det tilfører verket noe, ikke sant? Jeg tenker at den til Fransen og, eller hold pust, så er det vel et ønske om å tilføre noe med verket, men at man kan holde pust som noe man egentlig ikke kan holde, ikke sant? Det er jo laget, blitt laget materiale som gjør at man i hvert fall konstruert kan holde pusten til noe, da. Som en idé. Mm. Så jeg tenker at det handler om mer enn bare å kjenne på materialet i glass, men at det handler om at man faktisk holder pusten. Mm. Der og der. Ja. Sjetil? Jeg bare, for å si det litt sånn grunnleggende, for min del, så tenker jeg at den beste kunsten, det beste kunstnerverket er det som har en viss form for kompleksitet, da. Jeg synes det blir forklippet. Jeg må bare gi et eksempel på et par andre verk som har en film veldig sånn distinkt og tydelig kompleksitet. Fordi de to verkene forener områder eller virksomhetsfelt som ikke hører sammen vanligvis. På forskjellige måter. Jeg tenker på det ene er i verket av Reinhold Siegler, hvor han da har satt reelle oldtids, eller steiner, som sikkert er brukt til redskaper eller lopen og sånt, inn i et smykke, da. Så det på en måte to forskjellige tider, tidsepoker som forenes i disse objektene, men det også to forskjellige former for begrep om hvordan mennesker skal bruke ting i forhold til kroppen, ikke sant? Det ene er veldig sånn nytteorientert. Du skal flå et dyr, du skal kaste en kniv eller et eller annet sånt noe. Mens det andre er jo liksom veldig knyttet til skjønnhet og det dekorative. Ut som ikke kroppen og noen ting, så det å forene de to feltene av virkeligheten, eller av menneskets liv og historie i
såpass enkle bedrifter, synes jeg var utrolig fint. Men hvordan ser vi det i forhold til å holde pust, eller går vi videre? Nei, nå bare jeg ga et eksempel på verk som har en, i utstyrene, da, som har en god kompleksitet imot, synes jeg var til det første. Ok, ja. Jeg tenker også, Stigler, kortslutter jo litt den funksjonelle forventningen også, fordi ja. Hva skal man gjøre med de her steinene? Hva i dag man har på en måte ikke? Ja. Det blir jo et estetisk objekt uansett, ja. Fordi man man har på en måte ikke det registret da, og man har jo ikke bruk for det, behov. Ja, det ikke så mye forhold til det og sånne ting. Nei, ikke så mye i min lille verden. Men det er en ting som er sånn nesten litt, som er litt kult i forhold til det første verket vi snakker om, og Sigrid, er jo nettopp det at det står nærmest i beskrivelsen av verket at ja, ok, det er et smyke som består av disse oldtidsredskapene, men du kan ta det ut og bruke det, står det, ikke sant? Så sånn sett så er det nærmest en instruksjon om deltagelse av det første verket. Men i og med at man ikke så ofte hjelper på monitor og får bjørnen din og sånn, så er det jo ikke så veldig ofte at man tar det ut av smykket sitt og går på jakt, ikke sant? Og så tror jeg man må vente på å ta det ut til man har litt kjøtt. Det er sikkert riktig, ja. Sannsynligvis, ja. Det er ikke noe oppfordring for... Nei, det er sant. Det er bare den etter som har fått det veldig sånn fin... Hvilken tenker du på? Jeg tenkte på Thomas Iversen. Ja, det var den jeg skulle over til selv. Ja, for det er jo da også to veldig forskjellige områder som forenes. Det ene er kroppsarbeid, kanskje også til med jakt og sånne ting, men også kroppsarbeid, ikke sant? Og å slutte å skrive og notere, ikke sant? Og det å sitte og skrive, sånn som vi tre eller vi fire gjør, er ganske forskjellig for å stå på tunet og hogge det, ikke sant? Altså, så det med å få kroppsarbeid sammen med den litt sånn intellektuelle tenkevirksomheten som skriver jeg, synes jeg er en naturlig og fin greie. Så tenkte jeg i sted at så utrolig kult da vi ville vært å sitte på kafé og skrevet med kjempeaks, liksom. Ja, vi tenkte det skulle bli vårt nye accessoire. Ja, det var klart det kult, altså, ja, det var gøy. Her i panelen. Kom du sammen og skulle, det er det samme, hva skal du, men jeg skal skrive det alt, liksom. Ja. Ja. Men det, begge de er veldig fine, og de har en kompleksitet som... Ja, og jeg tenker også at Thomas Iversen sitt verk, det kommer jo ikke fram på utstilling, men det er jo også et performativt verk, hvor han faktisk bruker disse øksene og tegner store sirkler med det, og avslutter performansen med å knuse blyanten, da, eller øksen. Mm. Fordi at det faktisk ikke er laget av stål, men av blyant eller bly. Mm. Det er et veldig godt eksempel på at man dyrker det dysfunksjonelle, men man dyrker også materialet i seg selv og en tradisjon, fordi det er jo virkelig snakk om å gå veldig seriøst og heftig inn i hva en blyant er for noe, så de grunnleggende bestanddelene, og lave det fra bunnen av, og gjøre det til et eget prosjekt, og så gå videre og lave de her redskapene, øks og så videre. Som, det har en enkelhet, men det er også noe som så man blir veldig man blir liksom veldig revet med tanken da, hvor langt man kan ta det, så jeg synes det er veldig sånn Hva tenker du altså, hvor langt man kan bruke denne varianten? Ja. Og hvilke andre objekter, redskaper som kan lages ut fra de grunnprinsippene da, hvordan går vi ut det? Kunne jeg snakke om noe helt annet, holdt på å si? Ja. Eller hva er planen? Nei, altså planen er borte for lengst, så vi kjører en fin samtale. Nei, jeg tenkte på en... det var så stor forskjell på disse her... det å holde pusten i forhold til dette verket av Storesund. Og da klarte jeg ikke å finne det, for det stod på fornavnet. Ja, nå er vi tilbake på glasset, og det er jo glass. Fint. For der hadde vi jo litt... diskusjoner om funker det ikke, men hvor jeg hadde veldig sånne sterke assosiasjoner, det er jo det her ser ut som sånn krystallvase, jeg vil ikke si det er det på, kan du si det? Ja, det er det, 62. Ja.
fordi da kom jeg med en gang på dette at moren min kom hjem og var så lykkelig og glad, for hun hadde kjøpt noen krystall fra Tsjekkoslovakia som det var så billig, og det var liksom, hun var sånn optimist. Og så skulle hun gi det til meg i gave, og så ble jeg helt med, hva skal jeg gjøre med det her, på en måte. Og at, men at det, det arbeidet der reflekterer til en type estetikk som på en måte jeg ikke egentlig forbinder med en sånn materiale, stelt kunst eller kunsthåndverk. Altså det jo egentlig noe som ligner litt mer sånn bling-bling, altså sånn strass øredobber til nyttårsaften og du går på, altså, ja. Men det interessante jo kanskje at det speiler til en gammel teknikk da, ja. Som en håndverksteknikk, ja. Som ble brukt for å fremstille disse vasene som man kanskje kan mene hva man vil om, eller den dekorative delen av det da. Ja. Og da jo spørsmålet om det interessant at kunstneren Storesund tar det inn i en samtidskunsthåndverk utstilling da. Ja, det, men jeg synes det litt fint, det symboliserer makt. Jeg vet ikke om det symboliserer makt over dødelighet, men det er jo fortsatt et uttrykk som på en måte, om ikke det skal symbolisere makt, så skal det på en måte illustrere en slags eksklusivitet og rikdom, men hvor jeg egentlig føler at det ikke symboliserer det, for det symboliserer på en måte tørsestetikk, hvis du skjønner hva jeg mener. Så det ikke... Ja... Det, ja, eller noe jeg tenker på, igjen, hvis man skal ta en assosiasjon til, så er det, altså for det første så er det jo på en måte en slags sånn, det er objekter som man skal betrakte, det er ikke noe som Larsen bruker, for det er jo ikke utfyllende, du kan ikke putte noe opp, du kan ikke putte noe ned med, så det er på en måte objekter uten nytte, så det er estetiske gjenstander primært. Jeg fikk mer assosiasjoner til sånn godt ting, sånn metallmiljøer med nagler og, som du har rundt her og sånn. Ja. Faktisk, så, men det interessante da, eller det der at du bare snur ryggen til nytt da, ja. Sant, ved å stenge hullet. Men det tenker jeg vel også er litt interessant i forhold til materialer da, som denne utstillingen og kunsthåndverk ofte handler om, er jo at våre, vår relasjon og vår omgang med materialer som, er, som blir brukt i disse verkene, om det er jord, om det er glass, om det er tekstil, om det er tre, ja, det er ofte veldig sånne personlige referanser man har til de materialene, som igjen gjør at du leser nagler, og du leser krystallvasker på 80-tallet. Mm. Ikke sant? Jeg husker jeg løp orientering og fikk sånne vaser, sånne orienteringspremier. Kjempegodende. Så har, det er jo en veldig sånn personlig referanse i materialet i seg selv, da. Som jeg synes er interessant. Men jeg tenker også at vi bare skal på en måte avrunde litt den der med glass, for det er det som er påfallende, som du sa, Line, er jo at det er mye glass i utstillingen vår. Også med tanke på at ikke vi ikke har noen ren glassutdannelse i Norge. Så har vi jo verket til Vidar. Skal vi se. Da har vi på side 104. Vidar Koksvik, som har laget en funksjonell gjenstand igjen. Da, hvis vi kan snakke litt om den. Mm-hmm. Vil du, Line? Jeg kan gjerne si noe om det. Jeg vil også protestere litt på at det en trashy estetikk, som du vet. Fordi jeg synes det, også, det er selvfølgelig veldig dekorativt. Det er vakkert. Og jeg synes også den repetisjonen, altså den gjentagelsen av et mønster, som en modul, viser jo også til. Ja, nå snakker du om den forrige. Jeg fortsatt på den. Ja, det er en fin måte til jeg er enig med deg i det også. Ja, og den massiviteten der synes jeg er veldig fin, og tyngden, så kunne man nesten ønske seg noe mer da. Og da er det jo litt interessant med Vidar Koksvik, som har en lysekronen, som jo har direkte referanse til venetianske lysekroner og den ofte naturalistiske blomsterornamentikken som blir brukt der, eller som har blitt brukt der tradisjonelt, historisk, og hvordan det er en ny forhåpning, kan man si, en oppdatering av en viss estetikk da, som også har det her veldig fornemme, og som jo også handler om ja, overklassens smak og historikk
gjennom gjenstander og gjennom stil. Så synes jeg det en veldig fin fortolkning gjennom de her liksom flate belgene, det melkehvite glasset, som antar en slags skyformasjon, men det akkurat som det det nesten som noen luft som har gått ut av det, eller at det har den her flatheten da, som jeg synes litt interessant som sånn flate belger, og som ikke minst henger veldig fint der den montert, altså helt på kanten i overgangen til en historisk samling, Singer-samlingen, er det ikke det den heter, som også handler om en kommentar til en forgangen kultur som har en estetikk som vi ser tilbake på, men som allikevel fungerer i samtidens rammer også. Så jeg synes det en veldig fint, veldig fint innslag. Det som er jo, ja, jeg liker den veldig godt, men det som er interessant med den er at du står der og tenker denne lampen har, altså denne lampen har aldri lov til, men jeg har jo heller ikke råd til å ha et hus som passer til lampen. Altså fordi den lampen krever, ja, den krever ikke liksom et lille rekkehus, den krever en kontraktbygg. Og så den krever jo et palass. Ja, det, ja, veldig sant. Ja, og jeg tenker på som det første inntrykket da, er jo som det står i beskrivelsen her også, at det er noe sånn undersjøisk planteaktig, anemoneaktig, i disse formene, men egentlig når jeg sitter og ser på den og fordøyer inntrykket som jeg hadde med fra i stad, så tenker jeg at den er faktisk også relatert til andre former for fortuttinger og akkumulasjoner og utvekster da, inni kroppen for eksempel, ikke sant? Altså, jeg tenker på sånn skal vi ha en fin overgang til kreftsmønster og altså, knudrete innsider av hvordan kroppen kan se ut da, som jo resonerer til en viss grad med det eneste virkelig mentale verket i Bostrin. Siri Bergkamp, ja, Frankøs da, som nettopp er litt i den leia der, men mye nærmere på ubehaget. Da. Ja, for da tenker jeg at vi kan, det er jo, det ene er jo at det var mye glass, som vi nå har brukt en del tid på, mye andre ting også, men det er jo, med 57 verk, så kan dere si noe om, ikke sant? Nå snakker vi om det ene monumentale, men noen sånne type årsutstillinger har store monumentale verk, noen er preget av mange små. Vil dere si noe om det litt før vi sier noe om å gå på Bergkamp? Eller vil du, Linje, kan si noe? Ja, selv hvis det sammenligner med årsutstillingen i fjor, for jeg så den, så synes jeg da at det helt klart fikk et inntrykk av at det var flere monumentale verk, og flere som på en måte gjorde et større nummer ut av seg i rommet, og som også koblet seg mer på hverandre. Her synes jeg kanskje det litt mer spredt, det mindre verk, de presenteres litt mer separat, at man kanskje ikke ser så tydelig de sammenkoblingene. Selvfølgelig, det er jo mange unntak også, men generelt vil jeg kanskje si det da. Og da får jo hvert verk lov til å presenteres litt mer på sine egne premisser, så det er ikke det at det er en negativ ting i seg selv, men det gir jo en litt mer sånn fragmentert type utstilling som jo viser veldig mange parallelle tendenser samtidig. Men jeg tenker at du, Kjetil, skal få lov til å fortsette med Siri Bergkamp, for det er jo et av de verkene man ser nesten først når man kommer inn, så du bør fortsette resonemanget ditt. Ja, nei, altså det som fascinerer meg, det er jo nettopp at det er det formløse som får styre, da. Det er naturen, kan man si, eller prosesser som mennesker ikke har kontroll over, som på en måte gis en slags form, da. Det blir som sopp, eller mygg, eller søppel, polyper, kanskje kreftsvulster, som den sykdomsdannelse i kroppen, andre organiske former, som vokser ut av den organiserte verden da, som mennesker gjerne vil holde i sjakk med firkantet rammer og andre former for vitrineskap og så videre, ikke sant? Det er på en måte naturens og virkelighetens formløshet som på en eller annen måte får
for et uttrykk der, altså en slags tankebilde da. Ved å betrakte det, så kan man reflektere rundt alle disse tingene vi faktisk ikke har kontroll på det da. Ja, for du har snakket litt om, om det med den kroppslige opplevelsen ja. I kunsten eller i utstillingen. Vil du si litt om det i forhold til det verket her? Eller var det kanskje det du akkurat sa? Mm. Ja, forstått det jeg akkurat sa. Altså, jeg synes akkurat det kroppslige der, men mer kanskje i hun Helene Birgitta Hausland. Hausland, yeah. Nettopp Have We Met Before. Men også det andre verket som heter så mye som Aklipp, Margrethe Lo, Elde. Altså, det jeg synes interessant der er hvordan det et samsvar mellom kunst og kropp, og kunst og den som ser. Og egentlig hvordan objektets form er et slags sånn forslag til hvordan vi skal forme vår oppmerksomhet. Da. Hvis vi tar dette her med Be Met Before, så er det på en måte det sånne snodige gjenstander som ser ut som en rest av hva, en vaskemaskin, eller hva, det kan nesten være hva som helst da. Hvilken verk er det du er på nå, eller hvilken kunstner er det? Det er Rune Hausland. Hvilken side er det da? Jo, det er på side 14. Ja. Altså hva disse tingene egentlig forestiller er underordnet, at det er en slags sporsetting av kroppen. Han har brukt på en måte pekefingeren for å på en måte danne disse flatene, disse objektene det står av. Det er ikke så mye at det forestiller noe som at det er en slags utmåling av arbeidet som er gjort med å lage tingen. Og dermed så gir det også den oppmerksomheten som har gått til å lage tingen, det gir det en form, en materiell form som vi på en eller annen måte kan forholde oss til. Det å speile den oppmerksomheten da. Følger kanskje dette mønstret og sånt. Ja, du ser et tydelig avtrykk av fingeren. Du ser et tydelig avtrykk av fingeren liksom, i disse gjenstandene. Men det som er interessant med den er jo at når du står langt unna, så tenker du ikke at det er det der, for da tror du det er et heklearbeid. Mm. Så du først så tenker du at det er noe helt annet. Mens det faktisk er egentlig ganske likt den her som, hva heter det, det er verket som var den der med du har Rutmoen. Ja. Fordi det er bare at det er fingrene, ja, at det er jobbet på en annen måte. Ja. Og det, ja, hvis jeg også kan si noe om det, det er jo det her veldig minutuelle, den her, igjen en repetisjon gjennom å gjenta et mønster og trykke inn i leira. Og jeg tenker på Bergkvam også, den her den fortetningen, hvor det egentlig er noe som er veldig delikat og dekorativ i det dekorativt i rysjene, som på en måte presser sammen til å bli noe som blir overveldende fysisk, som jo også har mange feminine konnotasjoner, kan man si, som blir truende her. Jeg synes det er et veldig viktig verk i utstillingen, fordi den binder helt bokstavelig talt rommet sammen, ulike vegger, men også fordi det er som en sånn liane man må gå under. Man kunne jo også se for at den faktisk en sperre i rommet man måtte krype under eller forholde seg til fysisk. Jeg snakker om Bergkvam der. Fordi det er også det med hvordan man som betrakter helt perceptuelt og fysisk går inn i utstillingen. Det synes jeg blir viktig. Og med Hausland så er det jo mye mer håndterlig som opplevelse, altså at man har mye mer klart avgrenser DNA-er på veggen, men det er samtidig en sånn slags fruktbar forvirring som oppstår med måten det er presentert på, det henger i en sånn stoffestrop, og det er også et spill med ulike typer åpninger, som igjen har en veldig uklar agenda, som man kan tenke litt rundt på. Ja, for det er jo interessant at du diskuterer de to verkene opp mot hverandre på en måte, da. Altså Siri Bergkvam og Hausland, for Siri Bergkvam er jo en gjenkjennelig form på et eller annet vis, som du snakker om som noe innvendig på en eller annen måte. Men det er jo, har man sett det før, en sånn gjenkjennelig form, altså vi gjenkjenner det, men hvorfor gjenkjenner vi det? Ikke sant? Og så har du Hausland. Ja. Men det jeg synes er litt
var lite intressant med bara monteringen av det. Alltså när jag då ser bilder i katalogen, alltså så hänger det ju i ett sånt ändrar det upp i ett stukatur uppe i ett vitt rum och så är det en vägg. Men det sker ju inte i utställningen här. Men så jag upplever ju då att det, du kan si att i det stukaturet kunde ju den här koksvik-lampa för så vidt ha hängt och så har det skett något annat och så då går den och mens monteringen här har liksom inte den samma effekten för mig på något sätt, så då blir det mycket mer några grejer mens jag ser liksom bara bilden i katalogen så ser jag att du får mycket mer stark än den organiska känslan. Att den upplevs som mer trovärdig för att den sitter fast i en vägg som faktiskt existerar. I motsättning till att det är något som föregår i det rummet på något sätt. Att den upplevs som montert. Ja, här inne gör den kanske det med igen. Mm. Jag vet inte. Jo, det är enig. Men kan vi snacka lite om alltså det var snack om att synliggöra. Det är synligt. Ja, vi kan bara snacka om katten kanske. Vi kan snacka om katten också. Mm. Men jag tänkte vi kunde snacka lite för du var så vitt inne i det med Margret Loe Elde sitt verk. Ja, väldigt sant. Och så vill jag att vi ska se det lite samman med Tim Ekberg sin spraybox. Ja. Hvis vi kan bara reflektera lite runt på det för vi går till katten. Vi har tid igen. Er det noen av dere som har lyst til å begynne i forhold til nå har vi snakket om konkrete former, vi har snakket om konkrete teknikker, mens Margret Loe Elde og Tim Ekberg i sine verk forholder seg veldig annerledes til materialet og kanskje spørsmålstegn har et annet narrativ i verkene sine. Ja, vil du si det da? Jo, altså jeg synes det interessant å se det i forhold til Haugstad, det var det, Haugstad, beklager, det er jeg som skriver litteratur her. Hun som har brukt fingrene, det er interessant å se de to verkene i forhold til det, fordi det forskjell fra det verket, så er det da det man kaller en sånn ikke-intendert akkumulasjon av materialet her, ikke sant? Det vil si det oppstår på en eller annen måte en form, utan man tänker över det. Och den formen till exempel Elde, en avklipp. Det är på något en form som resonerar med allt vi på ett annat vis skyller ut av syne. Det vill säga allt från söppel till lo under soffan. Liksom alla möjliga kläder vi sätter på eller källaren och på loft och allt sånt. Det är en slags zon av exploderade ting som akkumuleres rundt oss gjennom et liv, men også i et samfunn, ikke sant? Tenk på disse plastflakene som ligger ute i Atlanterhavet, som også har denne ikke den intenderte akkumulasjonen av ting som bare vil overs når vi lever, da. Og det gjelder det også Ekberg? Gjelder det også Tim Ekberg? Ja, det gjør på en måte det. Altså, nå er det riktig noen som har laget disse grafittene, da, men samtidig de lagene, hvor tykke de blir, det er jo en integrert del av hvert enkelt bilde som lages av grafittartisten. Det er mer en sånn akkumulasjon av det Elde gjør. Det er jo ikke hensikten med å lage sånn. Nei, de skal ikke lage sånne tjukke lag. De skal lage bilde, en tag eller noe. Okay. Så det er på en måte å hente fram det som er usynliggjort, ikke sant? Å lage et monument nærmest da over det, blir veldig interessant, synes jeg. For da har vi en slags tankebilde nærmest. En portal da, inn til å tenke over det som jeg vanligvis ikke ser og ikke tenker over. Men jeg tenker jo at det er akkurat det som skjer også i graffiti-veggen, fordi at, og hensikten er jo litt til galskunsten og graffitien til å gå over hverandre, altså male over hverandres verk, og som ikke ville vært lov i vildkunstverden. Kunstverden. Nei, men de maler ikke over hverandre for å lage et materiale til en boks. Det gjør vi ikke. Nei, det er sånn ikke. Ja. Så er det også det å lage et objekt og hente inn den gateverden på en måte inn i en skulpturell form da, som
som også blir som en container eller en beholder for egne virkemidler, altså hva som skal til for å lage denne grafikken, så står faktisk det her sprayboksene oppi, som en sånn fiks liten enhet som viser tilbake på seg selv og hvor den grafikken kommer fra. Og jeg synes også det var en sånn fint lite pek på en måte med et slags lokk som man leser som et lokk som står stilt opp, opp mot den boksen som kan på en måte forsegle det hele og gjøre det til et objekt som bare avsluttes. Som jeg synes var litt en sånn fikst og et fint konsept da. Jeg tror vi hopper videre. Vi har et verk av Kadri Alekhan, som du snakket om, Grete. Ja. Med, som hyklede katteskjelett. På side 56, for de som har tatt i lagen. Ja, det sånn. Også for å komme, siden tiden går, så bare slenger jeg ut et verk til, og så gir jeg dere muligheten til å... enten sette opp mot hverandre eller diskutere sammenhenger. Det var den oppvasken til Sølvoppvasken. Vi tar det i morgen. Ja. Nei, jeg trenger ikke å si så mye om katteskjelettene, annet enn at det som skjer med meg i det verket, og jeg kan jo da se det opp mot de her musefostrene som til glassarbeid. Det som skjer med det heklearbeidet er at jeg blir mer interessert i disse kattene, fordi ja, for først blir jeg glad å se katten. Jeg tenker på min egen katt og alt noe sånt, men det der tanken på at noen av oss sitter og hekler et katteskjelett for å prøve å tenke på hvordan katten er inni, det synes jeg fint. Så der blir det liksom, der blir det noe med at der kan jeg liksom forholde meg til det, mens det verket som var disse muse, den samlingen med mus, eller hva det nå er, der var det litt for enkelt for meg, for der ble det, effekten ble på en måte ubehaget, men som vi snakket om, det ble liksom ikke noe mer ut av det enn akkurat det, mens i dette heklearbeidet så ble det litt sånn at jeg ble sitt, stående, tenke, gruble, ja, var egentlig var det. Ja. Ja, og det er vel jo også noe med at ja, katteskjelettene har litt mer et større spillerom. Mm. Og også fordi man ser de enkeltvis det får en slags sånn alien-aktig karakter. Det blir noe veldig underlig ved det også, det her skrapete formene som er litt interessant da. Ja. Kan jeg si noe som katte... Ja, jeg sier det. Jeg er også veldig glad i katter da. Jeg har to katter og sånt. Men jeg ser på det litt annerledes da. Altså, jeg er veldig opptatt av hva slags tankerom og andre rom, følelsesrom og så videre som skapes eller foreslås da, så å si, gjennom kunstverket for oss som ser på det. Og igjen så er jeg opptatt av hvordan hekkearbeidet som et håndverk med en tid og et rom og en kunstverk og en konsentrasjon som jo faktisk blir et helt ferdig heklearbeide materialisert. Hvordan det henger sammen med forsøk på å forstå hva noe er, det minner meg litt om andre arbeider. Jeg tror det er faktisk en Siri Bergman, jeg er helt sikker, som har heklet sånne husting, ikke sant, sånn ånder og sånne ting. Hvorfor gjør man det? Vel, kanskje for å på en måte lage et bilde av, prøve å forstå hva noe er, og lage et bilde av det, ikke sant? Hvor tankearbeidet samsvarer, eller på en måte å følge med det fysiske kroppsarbeidet, det å tenke på en måte henger sammen med håndverket. Da. Jeg liker jo tanken mellom at faktisk det å bruke kroppen, ikke sant, henger sammen med å tenke, da. Det synes jeg blir fint. Så det å strikke betyr kanskje at man prøver å tenke inn i det du strikker er et bilde av, da, i dette tilfellet. Okay. En katt. Ja. Det er skjelettet, det er jo en særlig. Men det er ikke sånn at du lager et bilde for å forstå hva det er et bilde av, fordi du skaper tankerom gjennom hettene. Mm. Men da snakker du også om den tiden det tar. Ja, da kan vi jo snakke om Gjertholm sitt
ikke sant? Det sytråds... For det jo også et aspekt. Men også disse kulene ja. Som vi var inne om tidlig. For det jo også et aspekt i utstillingen, at det mye... Mye tid. Ja, både i tilverkingen av kunstverket, men også i opplevelsen av det. Si men det jo da det, hvis jeg kan få si min mening, sånn der, at det beste eller sterkeste synes jeg jo disse sølv... Altså Elin Hedberg sitt sølvarbeid. Mm. Fordi det både har det her med at det tar lang tid, som du forklarte meg. Du kan mer om det enn meg. Men så, ja. Side 35. 34 og 35. Men det den oppvasken, på en måte. Vi tar det i morgen. Ja, det liker jeg veldig godt med det. Ja. Det med, fordi tid kan jo også bli en sånn, sånn fetisj innen kunstnerverket. At man blir så fokusert på... hvor lang tid den der personen som har laget faktisk har lagt inn som en investering og at det, det, da ligger det automatisk en verdi der som man liksom bare må ta med ja, på kjøpet så bruker lang tid, så det kjempevert ja, og det liker veldig godt med det her sølvkorpusarbeidet som har hamret ut det er helt løvtynne volumer det er jo at de er så henslengt presentert, de har det her litt sånn nonchalange, de er stablet som en slags oppvask som venter på å bli tatt. Sånn at det er noe med presentasjon og den her tenkte konteksten som også titel gir, så på en måte gir det en sånn veldig sånn tilforlatelig og ja. En ekstra dimensjon som virker imot det man faktisk vet om håndverket. Mm-hmm. Og at det er sølv, og at det på en måte har helt... det har så diskusjon, mange, så er det en verdi. Ja, det har så mange motsetninger på en måte. Dette med tid, det der at du skal utsette ting. Ja. Dette med at det er satt opp akkurat som en oppvask, så det er, ikke, det er liksom noe skittent. Men så er det samtidig veldig verdifullt. Ja. Og arbeidet har man allerede gjort her, så til det grader. Yeah. Og så blir det som noe som man skal forestille seg kommer til å skje. Mm. Jeg tenker på det du snakket om med tid, så blir det på en måte et bilde på verdien på tid. Da. Liksom verdien i sølvet og verdien i det å drite i oppvasken og gjøre noe annet. Ikke sant? Men du nevnte klarert om. Arsla vifter med telefonen og sier at vi har 5 minutter igjen. Mm-hmm. Så mye vi har lyst til å snakke om. Ja, det er det. Jeg føler liksom at nå er vi kommet i gang, sånn er vi siger, og da må vi jo... Men jeg lurer på, om vi skal snart åpne for publikum, jeg lurer på, siden vi har egentlig ganske mange verk til, som vi har snakket om, som jeg vet at dere mener mye om jeg skal bare gi dere sånn ett verk hver, eller en liten, om dere har lyst til å si, dere skal liksom på en måte få en sånn, en siste verk som dere har lyst til å si litt om, hver. Så starter jeg med deg, Kjetil, og så Grete og Rine, og det er lov å si at ikke du ville. Og så åpner vi å få publikum, jeg tror. Som sagt så synes jeg det er fint da, dette her med hvordan tid appellerer seg gjennom og så videre, men også dette her med paradokser og kompleksitet og så videre. Et av de verkene som jeg har nevnt da, Kari Hjertholms Transparent Fall, er jo en slags sånn sinnbilde av en veldig dramatisk naturhendelse. Men det å arbeide seg gjennom det, gjennom håndverket, ikke sant, for noen samme kvaliteten som de samme tingene snakket med sted. Men også en mer sånn menneskelig erfaring av den utrolig vakre gjenstanden som henger ned stillferdig, rolig, ikke sant? Som jo er et bilde av en utrolig dramatisk og rask hendelse skaper en mer sånn en total situasjon uavhengig av verket, som er veldig fin, som dere møter med natur og kultur, stillstand og bevegelse, da. Som er bare en fin erfaring som jo tilbører deg like mye som verket, men som jo går ut ekstremt uten verket, da. Så, ja. Det er veldig fint, sagt. Og faller litt inn i det du sa i sted i forhold til det kroppslige, vet du. Ja, definitivt. Nå skal vi snakke det samme. Nå... Det er lov å snakke om det samme. Ja, fordi at det var jo sånn at Unn Fahlström sitt bilde, lin og silketråd på linduk, ja, der, det, når jeg så det første gang, så hadde ikke jeg så stor opplevelse av det, men det var når jeg snakket med Line og Kjetil, som hadde følt at jeg tok fra deg, jeg arbeidet, liksom, tanken til å tilgjøre meg for deg.
Nej, alltså där var det ju så att när jag såg det först så tog jag inte in över mig att det hade något med videobilder att göra, alltså, men att jag upplevde att det med överflate och upplevelse av skärm, alltså hur du faktiskt ser, hur du upplever, och att det arbetet där visar så tydligt hur den liksom flimringen eller upplevelsen av skärmflate då så väldigt fint med de materialen som ju inte är elektroniska överhuvudet. Ja, så det Och så uppstår det faktiskt en flimring när man beveger sig där, fysiskt. Och så idén om en sån statisk stöj eller att det är något där som allikevel får en slags meditativ ro då genom igen det här med gentalisten och de horisontala linjerna och hur de brytes, men den här jämnheten och de här fina nyanserna. Och hur det är översatt från video och Unn Fallström har ju jobbat mycket med video och något montagearbete som brukar. Det är ett väldigt gott exempel på att det är först när du snackar med andra plötsligt så känner du dig hemma. Nettopp, för det ligger väldigt många pekare där och så i fått till det visuella som en möjlighet då. Som här är på något sätt tagit helt ner till ett nullpunkt. Så det är som det ligger många möjliga bilder där som man också kan koppla till film och den narrativa. Jag har bara lust till att välja med Ellen Grieg, men det tog lite tid att finna riktigt nog. Men vi måste spöra vakten var det var. Det måste vi. Det är det heisen. Det är heisen. Det är nog slående med de här pongpongene. De här snodde, bridde søylene, kan man si, eller det har også noe litt sånn slangaktig preg. Og jeg synes det er litt interessant, og kanskje særlig sånn det montert her på museet, for det er jo selvfølgelig også det her fundamentalarbeidet i trapperommet av Bård Breivik, som også har det her snodde. Så jeg synes formalt sett så kobler det seg på en sånn fruktbar måte. Også det her tauarbeidet som ble klemt på i leiren. Så det er som en sånn stigning oppover. Som jeg synes har uten tvil noe veldig dekorativt ved seg, men som også har en sånn som trigger noe da. En interesse og en nerve som ligger i materialet sin. Tusen takk. Det føles nesten litt sånn urettferdig for utstillingen og verkene, at det er så mange verk og så liten tid. Men sånn er det. Er det noen spørsmål fra salen? Kan jeg si på? Et par ting. Dere skal jo produsere noen tekster i ettertid, så det får jo utdypt noe litt mer, så vi kommuniserer på den siden og visker den. Men jeg var litt på det første verket med Fransen. Noe det jeg ikke nevnt med når man kan ta og løfte det med tillit. Mm. Det har noe å si. At du liksom lar en der slender jeg komme inn og røre på det verket. Og det har noe å si på det. Mm. Men jeg tror jo ikke at for det første så tror jeg ikke at en der slender jeg kommer inn her, uansett. Og det andre er at hvor langt, men det er jo sant det du sier, hvor langt går det? Kan jeg gå inn nå og så bare kaste hjulpet? Det kan jeg ikke. Jeg synes det var god penger, fordi det gjorde faktisk verket bedre for meg. Jeg tenkte egentlig ikke på det, men glasset er jo såpass kjørt. Så det er jo faktisk en menneskelig komponent der, at det skal veldig lite til for at det er jo 1000 plass, liksom. Når noen har lykt å lere og liksom ta opp, så er det jo, ja, det er den møte av tillit der, som egentlig gjør verket bedre. Enn jeg sa i stedet. For meg i hvert fall. Ja, du skaper en slags nervositet, men det er jo ideelt sett så kunne du gjort det uten de instruksene, men det hadde jo heller ikke skjedd, men det er jo det at jeg tenker at det skaper et veldig trygt rammeverk, hvor man tenker at hvis UL skulle være ute, så selvfølgelig man tar jo
skyld og skam, men det likevel som det bygd inn I verket som en mulighet. Men jeg synes jo, det jeg synes, hvis disse gule tekstene skal være instruksjoner, så synes jeg at de for estetisert. Altså, fontene, det skulle heller vært sånn plain Times New Roman, eller Arial, eller lapper som sa, liksom, gjør dette. Fordi nå vet du ikke om det fordi de sånn fine, spesielle fonter, så vet du ikke om det en instruksjon, eller om det ja, det blir uklart for meg da, hvis det virkelig et sånt ønske om instruksjon da. Så vil jeg faktisk at andre måter å kommunisere instruksjonen på. Det også et spørsmål om hva som skjer hvis en knuser, om den blir for lov til å bli liggende. Det en annen vei. Jeg tenkte på det verket med glass som da vant første prisen. Jeg må si at jeg fikk utrolig mange andre assosiasjoner enn det dere kom inn på. Jeg tenkte på dette med I det hele tatt puste. Man trenger oksygen. Her har vi frisk luft. Det har man ikke alle steder. Noen må gå med maske. Altså, det så mange dimensjoner med det. Det savnet jeg faktisk, at det kom inn på flere ting. Ja, nei, sånn det jo. Vi kanskje litt endimensionale når vi ser det går ut. Ja. Sånn det. Men det at det så I tiden å være deltaker I kunsten, og både I teater og I billedkunst og alt. Men mener de at det skaper en større forståelse for et verk med å være deltakende som publikummer? Det en lang diskusjon, altså. Fordi, for å si det sånn, det jo noen ganger det kravet om deltakelse veldig påtrengende. I en teaterforestilling så det jo mange som ønsker altså du betaler penger for å komme og bli underholdt for eksempel og så plutselig blir du og så blir du bedt om å jobbe altså det noe med det jeg opplever det når jeg lærer også at jeg av og til sier sånn her elever dere skal ha elevmedvirkning og så sier de ikke du som lærer må vi finne på hva vi skal gjøre ikke sant sånn at det noe med den diskusjonen men samtidig hvis man ikke har publikumsmedvirke altså i alle verk ligger det jo en slags insentiv om en eller annen slags form for medvirkning, ikke sant? For vi går jo inn og det jo lyssatt og vi skal jo se det og sånn altså det der en veldig lang diskusjon og jeg tror egentlig, men det interessant at det mer og mer, og, men I tiden så det jo sånn at det mye mer medvirkning for dette jo, en av forestillingene jeg var på med et ord, og så nå handlet det om at man skulle lese, og så ble det lese en tekst og så fikk vi publikum litt sånn som nå blir satt og leste sammen og det litt sånn I forhold til det å klare å holde fokus på å lese en bok lenge, så det noe med at det alle vi som går med mobilen I hånda, vi jo veldig vant til å få respons og være I interaksjon hele tiden Og så kan man kanskje spørre, ja, hvorfor skjer det at vi da tenker at vi også skal komme og være I litt sånn hurtig interaksjon med arbeider, eller kunst, eller forestillinger? Det er så lang diskusjon, altså. Virkelig. Ja, men jeg synes jo at det et ganske idiotisk uttrykk. Fordi når du bruker uttrykket, så gir man implicit, kommer man implicit med en påstand om at det meste av kunst ikke handler om deltagelse. Altså jeg tenker at med en eneste gang du ser noe, hører noe, så du deltagende I det du ser og hører, med sansen dine, og med tankene, følelsene og så videre. Og hvis du på en måte får en suppetallerken, eller skal elte en deg I tillegg, så det ikke nødvendigvis sikkert at du forstår mer den grunnen. I tillegg til det, så det ofte de som sånn eksplisitt participatoriske, som man bruker, noen sier. Det på en måte såpass eksklusiv klubber uansett da. Det klassiske, ikke sant, med riket tyrannia som serverer mat og sånne ting. Mat gjerne en sånn veldig deltagelsesaktig figur I kunsten og teater. Men det jo bare noen få som på at det med på det. Det ikke mange mann I gata som kommer inn og spiser suppe sammen med kunsten, liksom. Det kunst-crowden som gjør det. Og da vil man egentlig ikke
komme fram til noe mer I det hele tatt, tenker jeg da. Man vil bare lage kunstverk som større, det vil si det inneholder også noen mennesker. Så, ja. Ja, altså jeg helt enig at dette en veldig stor diskusjon. Ja. Og som du sier også, så det jo kunsten aktiveres jo I det den blir stilt overfor et publikum, tenker jeg. Altså, den jo uten publikum, så ikke kunsten noe. Sånn at det, allerede der så skjer det jo den interaksjonen. Det andre spørsmål? Ja, Kirsti leste opp målsetningen for utstillingen her I begynnelsen, og også tenkte, det mulig å si noe om helheten, altså oppfyller den det målet den har? Det også, det mulig at det går for langt, men det en veldig uintendert sammenstilling her nede av den, den ene siden og Bergen Assembly på den andre siden, som en helt annen virksomhet, og dere kanskje ikke blitt bedt om å se på den, men da jeg så på de to samtidig, så fikk jeg mye å tenke på. Vi har tenkt på det, altså tenkte vi har ikke sett nok til oss. Ja. Jeg tenker kanskje, har du lyst til å svare på det, Nina? Hva du, ser du en tendens? Ja, nei, det, nå det disse betalt for å være. Ja. Ikke ja, det ikke det. Deltagende. Ja, jeg vil bare svare før jeg går videre, for vi har hatt en ganske lang diskusjon på det. Og jeg tenker at det både, ikke sant, utstillingen som konsept, altså husutstillingen, årsutstillingen, det, den frie innsendelsen, så blir det et tema hver gang. Altså, hva tendensen I norsk samtidskunst? Hva tendensen I norsk kunsthåndverk? Og det litt sånn motvilje I panelen mot å liksom komme med en sånn konkret tendens, men jeg tenker at vi har jo snakket litt om det I forhold til at det var flere glassverk, det var monumentale verk, tid, altså litt sånn oppsummert av det vi har snakket om, men jeg vet ikke om noen av dere har lyst til å si den siste ting om det. Ikke noe annet enn at jeg av alle som hva skal jeg si, jeg kaller det på salongutstillinger som ikke har et eksplisitt kreatorisk grep da. Av alle sånne utstillinger så vel denne her blant de som har hatt minst rød tråd. Det veldig sånn springende og sprikende, jeg ser liksom egentlig ikke noe sånn tydelig altså det noen verk som handler om lignende ting, tilsvarende tider og så videre, men det egentlig ikke noe. Jeg kan ikke si at jeg kan lese ut noen sånne sterke tendenser I det hele tatt. Det bare, det et stort mangfold. Men det som fint med det jo at sånn sett så blir jo utstillingen veldig, det, altså den legger jo opp til at man kan delta ved at du kan gå I rommet og trekke tråder selv, ikke sant, mellom kulene og det og mellom det, altså det kan du jo gjøre, hvor du kan trekke trådene mange steder. Ja, det handler jo mye om formidling også selvfølgelig, og jeg tenker hvis man sammenligner med Bergen Assembly, som jeg ikke har fått sett så mye på ennå, men det jo selvfølgelig et veldig teksttungt konsept, og det kan jo ikke sammenlignes, fordi man her har en helt annet ja, materiell fokus og, på objektene med I seg selv. Og det jo også et valg som tatt, at det veldig korte tekster som følger hver kunstner og verkene, sånn at man får på en måte ikke veldig mye ekstra informasjon om hva som eventuelt måtte ligge der av narrativ, personlig bakgrunn, intensjoner, som også kan være bra da, for ja, det gjør det jo åpen mye. Det ja. Gjør det jo veldig åpen og generøs på en måte, mens du, man kan jo da klage litt på det at du må liksom gå hjem og ha intervjuet deg på å lese andre typer utstillinger. Jeg tenkte nå litt sånn nå mens dere snakker, og mens vi har snakket, og den samtalen vi hadde I forkant, så synes jeg det som kanskje litt interessant, hvis jeg kan si noe som moderator, at det en sånn måte å bruke materialet på, som altså, den kanskje ikke så konkret som den har vært kanskje I tidligere generasjoner, ikke sant? Det var sånn som du nevnte, Line, at det, ja, men det nesten ikke noe keramikk I år. Og så går man gjennom og sier, jo, det jo også keramikk. Det masse keramikk I utstillingen egentlig, men kanskje ikke så I øyefallen eller åpenbart som man den forestillingen man har om hva keramisk arbeid skal være. Det kan jo være en interessant ting, for det et utrolig mangfold av materialer I utstillingen, eller materialbruk. Og det også, som det nevnes I innledningen fra juryen, at det veldig fokus på å gå inn I sitt eget håndverk og virkelig ta materialet på alvor. Men det også det å tøye på de grensene og jobbe mer eksperimentelt og på en måte befinne seg I de her
kryssningspunktene mellom ulike medier, ulike uttrykk. Jeg tenker også at selv om man mistrekker kanskje det langt å si at veldig mange verk er konseptuelle, så er det i hvert fall alle, bortsett fra kanskje tre, fire, fem stykker idébårene, handler om eller er en undersøkelse av en eller annen idé. Ikke sant? Ja, de forholder seg i liten grad til for eksempel keramikkens tradisjon og den type ting da. Som er helt riktig, det har vært mer av tidligere da. Det var kanskje 4 eller 5 verk på den typen. Så sånn sett så er det en tendens kanskje. Var det svar på spørsmålet ditt, Nina? Vi kan bruke noen dager på det. Skal vi takke for oss? Da takker vi for oss. Takk for dere.